Her har du da sånn typisk norsk salg. To topper for 49 kroner. To klesplagg for under en 50-lapp, det er jo helt hårreisende billig. Og det er jo en grunn til at det er så billig. Og det handler jo om lønnsnivået til dem som har lagd de her klærne. Vi burde jo egentlig ha betalt veldig mye mer for to topper enn det vi, en 50 kroner. Vi vet veldig godt at det er store problemer på veldig mange tekstilfabrikker i hele industrien. Vi vet at lønningene er ekstremt lave, at arbeiderne derfor jobber opp til 13 timer dagen for å tjene nok til å kjøpe seg mat og ha på bordet. Vi vet at det er veldig usikre arbeidsforhold. Det har vi sett med alle de brannene som har vært i flere av de her landene, og senest nå denne fabrikken som kollapset. Og når vi ikke vet hvem som produserer hvor, så har vi ingen mulighet til å kontrollere og sjekke hvordan forholdene er på de fabrikkene som faktisk produserer klærne som vi nordmenn kjøper. Da. Derfor har vi laget en kampanjeside, hvor vi har skrevet en grønn liste over de klesskjedene som er åpne om hvilke fabrikker de bruker, og en rød liste over dem som ikke er villige til å oppgi fabrikkene de produserer ved. Det som skjedde i denne kampanjen her, det var jo at folk gikk inn på nettsida og ga sin signatur og skrev under på at de ønska at Hennes & Mauritz og Gina Tricot og Warner skulle være åpne om hvor de produserte, og ga sin stemme da, på en måte. Nå står vi foran Hennes & Mauritz, som jo er en av de klesskjedene som ikke var villig til å fortelle hvilke fabrikker de produserte ved. Men som har endret oppfatning, og som har åpnet opp etter at vi satte i gang kampanjen, og etter at 8000 nordmenn skrev under på at de ønsket åpenhet. Og det er jo et eksempel på at engasjement kan skape endring, og at folk har makt. Da. Det du sier, og det du mener, og det du gjør, ikke minst, det kan påvirke et stort konsern som det er Hennes & Mauritz til å endre adferd. Det du kan gjøre hvis du ønsker å gjøre en forskjell, det er å legge mye arbeid og omtanke i hva du velger når du kjøper noe. Om det er billig eller dyrt, det spiller ingen rolle, men at det er ting du virkelig kan bli glad i og du virkelig kan bruke lenge, og gjerne til det er helt utslitt, det er viktig. En annen ting du kan gjøre, det er at hvis du ikke kan bruke klærne til det bitter end, så prøv å finne en ny glad eier til klærne. Det er en annen ting som også monner, for hvor lenge vi bruker klærne, altså hvor mye vi kjøper i forhold til det vi bruker, det er en viktig ting. Det finnes mange teorier rundt dette med etisk forbruk. Og det som alle lurer på, det er jo hva kan jeg gjøre i min hverdag for å bli en mer etisk forbruker. Rødt kjøtt er en av de tingene med fordel kan spise litt mindre av. Det denne kua spiser er fôr som kommer fra regnskogen i Brasil. Så jo mer kjøtt vi spiser, jo mer vil regnskogen lide. Det aller beste alternativet til kjøtt, det er å velge noe annet en eller to eller tre ganger i uken. Og da er jo fisk et veldig godt alternativ. Det handler ikke om å kutte ut all kjøttet, men det handler om å velge noe annet. Noen ganger i uken. Ja, det aller viktigste spørsmålet, tror jeg, å jobbe med, det er forholdet med miljø. Og det er både fordi at på miljøsiden så har vi muligheter til å faktisk gjøre en forskjell. Og en annen ting, og det er at verdens fattige er de som kjenner endringene både i klima og i forhold til annen forurensning raskest og størst. Altså det er verst for dem. Slik at det å jobbe med miljøet, det vil både kunne gjøre en forskjell for oss alle, men ikke minst for de fattigste. Initiativ for etisk handel ble startet i 2000 av Kirkens Nødhjelp, som sammen med arbeidsgiverorganisasjonen Virke og LO og Coop stiftet IH. IH skal være en pådriver for etisk handel. Det betyr at vi skal få flere med oss til å jobbe konkret. Og vi skal være et ressurssenter, så vi skal være de som hjelper bedrifter i gang. Og forutsetningen for IH er at handel bidrar til utvikling.
Men det så lenge det skjer på en måte hvor arbeidere får anstendige lønninger og har anstendige arbeidsforhold. Her inne er det mottak av bananer som kommer fra tropene. Det er fra Costa Rica, og det er fra Ecuador, det er fra Colombia. Noen får vi også fra den Dominikanske republikk. Når vi jobber med leverandører i de landene som vi da oppvart der i, så ser vi forskjellige ting. Det kan være at fagforeningen ikke har de rettighetene de skal ha, eller det kan være at minstelønnene ikke ivaretas, eller det kan være miljømessige forhold som vi går inn og bidrar til å prøve å løse. Jeg synes det er fryktelig morsomt å være med i et selskap som støtter den type verdier, og hvor vi kan bidra til å gjøre en forskjell når vi driver handel.